som er Requiem. Hva spiller du for oss nå? Men nå er det, Bach. uten å forvirre dere mer. Jeg må ikke forvirre. Ja. Det var da et utdrag da, av Chaconne av Bach, som jeg spiller på nesten samtlige klassiske konserter som jeg er med i. Men får jeg spørre, hva slags musikk lytter du helst til? Melodiøs. Hva vil det si? At hver eneste sjanger i verden er en gave fra Gud. Det er bare ikke alle som er gode representanter for sjangeren. Ikke sant? Når du hører på rap, for eksempel, så hører du helst på Eminem eller Klovner i kamp. Fordi det er ikke noe vits. Altså, når det finnes bra rap, hva er det vits med å høre på dårlig rap? Ikke sant? Når du hører på country, Willie Nelson, det er selvfølgelig, altså alle skal få lov til å prøve seg, men aller helst skulle man jo hatt bare bra eksempler av hver eneste sjanger. Sånn at det ikke skulle bli noe sånn der kritisert og bare, så teit som hører på rock. Hva setter du aller mest pris på av norsk musikk? Du sa at du kunne tenkt deg å spille Ole Bull. Ja, nå svarte du jo på. Ja, men er det Ole Bull som du setter høyest i norsk musikk? Ja, norsk klassisk musikk. Ja. Så er det Ole Bull. Hvorfor det? Fordi han var jo veldig stormannsgalfyr da. Men han fikk lov til å være det, fordi det var liksom fortjent. Fordi han førte faktisk Norge inn på verdenskartet. Det er han som begynte med å framheve norsk folkemusikk. Ikke sant? Han fikk jo, hva heter Nasjonal Scene i Bergen. Det var vel virkelig første store kulturelle stedet som vi hadde. Han fikk i gang Ibsen, Bjørnstjerne Bjørnson. Nei, folkehelt. Men du vil spille filmen om Ole Bull? Ja, jeg skulle gjerne gjort det. Ja. Det er jo, jeg er kanskje litt for mørk, og snakker litt for østlandsk. Men ja, kanskje hvis jeg virkelig hadde gått i hardtrening i noen år. Kan du gi oss et eksempel på noe av Ole Bull? Ja. Det er jo Norge da, i et nøtteskall. Så Seterjentene søndag, for eksempel. Sånn her.
nesten nærmest liksom se kua liksom gå over gresset på en måte. Ja. Hva betyr musikk for deg, hvis du kan sette ord på det? Det er rett og slett intet mer og intet mindre enn en stemningssetter. Av og til så har man så utrolig lyst til å være glad når man er trist, eller man har så utrolig lyst til å bare føle et eller annet. Man har så lyst til å bli forelsket i kona si igjen. Og da er det kanskje ikke det lureste å høre på Eminem akkurat da. Ikke sant? Så det finnes noe musikk for, altså musikk har, hvis man bare vil, så kan musikken virkelig bringe fram de følelsene du har lyst til å ha. Gjør det for deg? Ja, absolutt. Det jeg ennå ikke har å forstå meg på, er liksom sånn, det finnes folk som går for å høre på yndlingsartisten sin på festivaler. Og så er det folk som går på festivaler for å høre noen artister. Og da skjønner jeg ennå ikke hva man får ut av å bare høre på de konsertene når man ikke engang bryr seg om artistene. Men selvfølgelig, det er jo samholdet da. Det er kjempefint. Og jeg for all del, jeg synes det er veldig koselig med festivalen. Men hver gang jeg blir spurt om å være med på en festival, altså som publikum, så spør jeg, og så sjekker jeg alltid, ja, ok, men da skal vi se hva som er det beste bandet der. Ja, men jeg kan bare på fredag. Ja, men hvem er det som spiller på fredag? Jeg vet ikke. Ikke sant? Man må jo finne ut hva man skal høre på. Ja. Du har alltid hatt en veldig disiplin. Du har øvd mye, helt fra du var liten gutt. Har du den disiplinen ennå? Greia er at som klassisk kid, så har jeg fått inn i blodet at man må øve 2 timer hver dag. Ikke sant? Og det gjør du fortsatt? Og det gjør jeg ikke fortsatt. Det gjør du ikke fortsatt? Jeg har ikke øvd på ordentlig, og så har jeg ikke øvd de siste 7 månedene. Hva betyr det? For meg, altså det var jo et mareritt. Altså det er jo et eller annet som, hvis man skal dra det veldig langt, så det er nesten som å liksom være drug-avhengig, liksom, og ikke få den rusen man må ha. Men etter hvert så har jeg lært meg at nei, jeg øver faktisk hver dag. For jeg går gjennom ting i hodet, jeg spiller med bandet, jeg spiller konserter. Greit, jeg har ikke tid til skala lenger. Men den tid kommer forhåpentligvis igjen. Ikke sant? Man må bare være fornøyd. Altså så lenge man jobber, så lenge man gjør noe, så må man bare være fornøyd med seg selv. Ungdommer som er lei seg og har dårlig selvbilde fordi de sender inn demo på demo og ikke får noe svar fra plateselskapene. De burde ikke være lei seg. De burde være stolte av at de faktisk ikke bare sitter på sofaen og ikke gjør noe. Føler du at du har måttet gi avkall på mange ting for å komme dit du er? Nei. Det eneste jeg ga avkall på, uten å vite det engang, det var min første og største kjærlighet. Du snakker mye om kjærlighet, og du synger om kjærlighet. Ja. Det er jo nei, det er vel mye følelser i meg da, for denne for det er jo ikke for hva som helst, men jeg blir veldig rørt av altså Titanic, ikke sant, eller The Notebook. Det er sånn jeg gråter av, rett og slett, fordi jeg setter meg så veldig inn i de menneskeskjebnene. Og jeg kan ikke være trist for å ha gjort det slutt med hun jente, fordi det har tydeligvis vært en skjebne i det. Vi nærmer oss slutten. Vi var inne på det i stad. Hvordan ser fremtiden di ut? Hvis du skal prøve å gi oss et bilde. Hvis jeg skal få lov til å bestemme, så skal jeg... Det skal du jo. Ja. Vel. Ja. Fremtiden min ser ut slik at jeg nå skal gjøre mange konserter i sommer, som jeg ikke skal la folk avlyse. Nei, det var litt av en overraskelse. Og jeg skal etter hvert
ta meg litt fri, hvor jeg skal få lov til å tenke hva mitt neste prosjekt. Jeg ganske sikker på en eller annen gang så kommer jeg nok til å havne i barne-TV. På hvilken måte, det vet jeg ikke ennå. Og så har jeg veldig lyst til å være med og bidra til å... Etter hvert så kommer det et nytt talent, og jeg blir liksom gammel nytt. Men da har jeg lyst til at jeg skal være med på å oppdage det nye talentet. Men det på en måte livets gang. Det livets gang. Ja. Alexander Rybak, tusen takk for at du kom hit. Kjempekoselig. Takk.